En gang etter nyttår, nærmere bestemt nærmere påske, for å si det på den måten, så fikk vi en ny elev her på Holtkilen Folkeskole som het Adrian West. Han kom fra London, og han forteller selv best kanskje hvordan hans første møte med Norge var. En uke I Norge? Ja. Uka har gitt meg flere inntrykk av landet og folket. Skal vi begynne med landet? Kanskje skulle det være nyttig om jeg nevnte noen ideer som et engelsk sinn skulle tenke på hvis noen snakket om Norge. Snø, evig snø, fryktelig kulde, mørke, et snodig språk ingen kan forstå, vakre jenter med blont hår og blå øyne, vikingene, voldtekt og plyndring, nydelige fjorder, og så videre. Men det ikke helt sånt. Klima kommer jeg til å overkomme, selv om jeg ikke har opplevd en ekt norsk vinter. Landskapet jo nydelig. Det skiller seg helt ut fra andre land. Jeg skal aldri glemme den første opplevelsen min av norsk landskap da vi reiste med båten opp Oslofjorden. Det som gjorde opplevelsen meget spesiell var at det grydde av dag mens vi reiste opp fjorden. Og jeg må ikke glemme Nordmarka. Jeg var på kanefart der. Jeg synes det umulig å glemme det. Men folket, det jo noe annet. For et merkelig folk. Da vi kom til Sørenkaja I Oslo, traff vi absolutt ingen passkontroll. Jeg spurte meg om det norske folket stolte på alle, eller om de var helt gale. Jeg ennå ikke sikker. Jeg trodde det var danskene som var gale. Og så på vei til Holtekilen. Det var åpenbart at vi hadde truffet rushtida. Men det var en ting jeg ikke kunne skjønne. Hvorfor reiste alle ut fra Oslo? I England pleier alle å reise til London om morgen, ikke fra det. Så jeg har lagt en teori om nordmenn. Og jeg har flere bevis på det. Det virker som om nordmenn nattvesen. De arbeider om natta og reiser hjem om morgen. Selv I skolen skjer det. Alle vil sove om ettermiddagen. Iblant synes det som om jeg det eneste menneske som våken om ettermiddagen. Og så om natta vil alle våkne og spille musikk etter midnatt. Og det synes som om leveviset til nordmennene har hatt store innflytelser på utlengene. Veldig ofte har jeg hørt indisk musikk fra andre rom sendt om kvelden. Og språket. Iblant høres det ut som om hver nordmann snakker sitt eget språk. Hva disse snorige språkene? Jeg trodde man snakket norsk I Norge. Men det ikke bare norsk som jeg antakelig hører. Tamisk for eksempel. Og så en blanding av norsk og tamisk. Av og til spør jeg meg om det norsk eller et annet språk jeg hører. Og så kommer et rart språk som jeg aldri har hørt om. Engelsk? Et sånt språk eksisterer ikke, så vidt jeg vet. Så dere kan glemme det mens jeg I Norge. Riding along, right, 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 right. Riding along in my automobile. Den sluker 3,5 per mil. Men hva gjorde det bare hun var med? Med en rype som hun kan allting se. En natt med stjerner og bare vi to. Og no particular place to go. Riding along in my automobile. Jeg tenkte jeg kjører min egen stil. Så jeg la armen bak hennes rygg. Hun sa jeg føler meg veldig trygg. Og cabin var nede og radion på. Og no particular place to go. Go, go, go! Go!
etter en stund sa jeg som så, at nå som kvelden varm og fin, kan vi ta en tur på kjærlighetstid. Men da vi parkerte i all hast, så satte sikkerhetsbeltet seg fast. Riding along in my Chevrolet, og sikkerhetsbeltet det med. Forsøkte lenge å få det opp, men det jævla beltet det satt opp. Og klokka bare kvart på to, and no particular place to go. Go! Ja, det var Skjeverokk med Bergersen, for de som vet hvem det er.